Nej! Det mig gärna är. Jag har ett litet problem. Klockan är 1:03 på natten. Så vi säger att det är måndag. Och jag ska på jobb på tisdag. Grunden till att det är ett problem är för att hvis jag lägger mig sån klockan 4 på natten, nu kommer jag inte att sovna natt till tisdag. Går det mening? Jag hoppas det går mening. Kort förklart, jag kommer inte att sovna natten för jag ska på jobb. Så jag tänkte, siden klockan allerede är 1:00 på natten, varför inte begynna för att fixa døgnrytmen min? Det är enten en väldigt god idé eller en väldigt dålig idé. Men det vet jag inte för jag har prövat. Så jag ska pröva döjna. För döjnet jag hela tiden. När jag gick på videregående döjnet jag kanske en gång i veckan på ett tidspunkt, men kanske döjnet tiden videregående. Och det är ett halvt år sedan. Så jag är väldigt spänd på om det här kommer att funka. Jag har choklad så jag kan spisa. Jeg sitter i sengen min. Jeg håper ikke jeg sovner. Men jeg sitter også på YouTube på Mac-en min. Og jeg skal døgne. God plan! Akkurat nå er klokken 3:30 på natten. Og jeg bare ligger i sengen og ser på videoer. Og folk som vasker husene sine. Fordi klokken er mye. Så skjedde det noe. Jeg sovnet. Og nå er klokken 2. Hæ? Dette er ikke bra. Jeg kommer ikke til å få sove igjen i natt. Og det er bare min feil. Hvordan greier jeg dette? Jeg tror jeg sovnet i sånn 4-5-tiden. Dette er ikke bra. Men jeg må i alle fall våkne nå. Jeg skal ta og gå opp. Så skal jeg lage meg iskaffe. Jeg er nødt til å prøve å legge meg tidlig i dag. Og det kommer ikke til å bli så veldig lett. Jeg tok en kopp med kaffe i kjøleskapet. Sånn at den blir kald til når jeg skal lage iskaffe. Og nå tenkte jeg at jeg kan lage frokost. Frokost klokken er 3:50. Og jeg skal spise frokost. Jeg skal koke egg. Og spise egg på skive. Frokost nå. Jeg skal sikkert spise middag om sånn en halvtime. Nå er jeg nede på rommet mitt igjen. Og jeg har mat og drikke. Jeg lagde iskaffe. Jeg håper denne iskaffen er god. Jeg elsker iskaffe. Hvordan er det så mørkt ute allerede? Jeg skal hente posten og tok med meg hunden min. Jeg kan ikke se hunden min. Jeg fikk melding om at jeg hadde fått en pakke i posten. Og jeg måtte bare gå ned og hente den. Før noen, jeg vet ikke, stjeler den. Og på meg to tjukke genser. Her er pakken min. Jeg tror jeg vet hva det er. Oi, det er julegaven til Theodor. Det er en kniv. Spennende. Julegaven til Theodor, så kom 4. januar. Bra. Nå er klokken 18:39, og jeg skal ta og gå i dusjen nå. Du kan se på håret mitt. At jeg ikke har vasket det på et par dager. Hjelp! Det ser faktisk vått ut. Jeg har nødt til å gå i dusjen. Nå er jeg dusjet. Håret mitt er klissbløt. Jeg har på meg t-skjorte og shorts og morgenkåpe. Og i lommen i morgenkåpen min har jeg Smarties. I tilfelle jeg har lyst på Smarties. Jeg er oppe og holder på å lage meg varm saft. Fordi det smaker veldig godt. Og nå er klokken 21:35. Og jeg bør legge meg snart. Jeg skal drikke denne koppen her med varm saft. Så skal jeg meg klart å legge meg. Tirsdag 5. januar. Jeg er helt rød. Men god morgen. Klokken er sånn 5:45 på morgenen. Jeg greide å sovne i sånn 10-tiden i går. Jeg vet ikke hvordan. Og nå skal jeg meg klart å dra på jobb. Jeg kom nettopp hjem fra jobb. Det første jeg gjorde var å sette meg i sengen. Og jeg åpnet en energidrikk. Hva handler denne videoen om? For jeg har null anelse. Absolutt null anelse. Jeg måtte kjøpe meg energidrikk på vei hjem fra jobb. Fordi hvis jeg ikke sovner jeg nå, hvorfor ikke sovne i kveld? Jeg vet ikke. Det er sånn hodet mitt fungerer. Jeg vet ikke så mye. Onsdag 6. januar. Wow! Jeg kom nettopp hjem fra jobb, og jeg hadde to pakker i postkassen, så jeg skal åpne dem. Hvis jeg greier det. I denne pakken var det et øyevippeserum fra X-Lash. Gøy! Jeg har ventet på det her lenge nå. Så jeg får se om det funker. Øyevippeserum, sånn at øynevippene mine blir lengre. Og så denne pakken. Oppi her var det sånne bittesmå hårstrikk. Fordi jeg trengte det, så jeg bare la det til i bestillingen. Men det jeg hovedsakelig skulle kjøpe, var denne her. Det er en hudrens til huden min i ansiktet. Den er iskald, for den lå ut i postkassen. Jeg har bare hørt mye om den, så jeg måtte bestille den. Gøy. Jeg elsker å pakke i posten. Skal jeg vise hva jeg går med? Er dette flaut? Bør jeg være flau? Jeg vet ikke. Noen andre kan bestemme. Dette her er hva jeg går med. Nå ser det ganske normalt ut. Men med en gang jeg viser det her, så begynner det å bli litt rart. La meg forklare. Jeg har på meg en Nike-genser. Normalt. Men, jeg har også på meg shorts. Og ull, bukse, strampe. Jeg vet ikke hva det heter. Grunnen for at jeg går med denne merkelige kombinasjonen, det jeg har en forklaring. Forklaringen er kanskje litt kjedelig. Det er egentlig bare det at det er kaldt. Og denne her er gjennomsiktig, så jeg kan ikke kun gå med den. Kjedelig forklaring. Men antrekket mitt, ikke noen skryter. Jeg tenkte det at i 2021 skal jeg begynne å kle meg bra. Men, ja, har ikke noe mer å si på det. Lørdag 9. januar.
Håret mitt ser litt sånn rart ut. Det var fint igår. Å ja, jeg har på meg det samme som igår. Her et bilde av hvordan håret mitt var igår. Og i dag er ikke det så fint. Enkelt forklart. Men jeg tenkte å vise noe. Fordi jeg fikk en pakke igår. Var det igår? Det var igår. Jeg fikk en pakke igår fra Zalando. Fordi meg og kjæresten min, Theodor, vi gjorde noe som jeg synes var ganske gøy. Vi hadde et budsjett på 300 kroner hver. Og så bestilte vi en pakke til huset til hverandre. Så han bestilte en pakke til mitt hus med ting til meg. Og jeg bestilte en pakke til hans hus med ting til han. Og jeg tenkte vise hva han kjøpte til meg for de 300 kronene. Og jeg visste ikke hva jeg hadde fått før jeg åpnet pakken. Så det var ganske gøy. Men jeg må si det at vi sendte 7 ting til hverandre som vi likte. Sånn at vi hadde noe å velge fra. Jeg skal vise hva jeg fikk i min overraskelsespakke. Jeg fikk denne capsen fra Nike. Den er i sånn beige farge. Den er ikke helt hvit. Og så har den en svart Nike-logo. Det var en av de tingene jeg hadde veldig lyst på. Så jeg er glad han valgte denne. Og så valgte han ut denne vesken til meg. Og jeg elsker denne vesken. Jeg har hengt en sånn hårting på han. Men det er en brun veske med svarte detaljer. Den er ganske kort, men det følte også med enda et, hva heter dette? Det følte med 2 sånne ting som man bruker for å henge den rundt armen. Dette var den ene, og den andre var mye lengre. Men jeg kommer til å bruke den som er kort, altså den som henger på. Jeg er dårlig forklare ting. Han er også ganske romslig. Jeg er veldig fornøyd. Det var i alle fall de 2 tingene han valgte ut til meg for 300 kroner. Det var ganske gøy. Jeg anbefaler å gjøre det med venner eller kjærester. En liten livsoppdatering er det at akkurat nå er lillebroren min i karantene. Kort forklart, en i klassen hans har fått påvist korona. Ifølge rektoren hans trenger han ikke å gå i karantene. Men mamma har satt han i karantene uansett. Fordi vi vil være veldig, veldig sikre. Og han skal teste seg i morgen. Så han har vært i karantene i sånn en dag, tror jeg. Jeg, eller mamma og pappa, må ikke i karantene. I alle fall ikke nå. Men det vil si at jeg får ikke bruke badet nede. Fordi det skal lillebroren min bruke, og kun han. Og han får ikke gå ut av rommet sitt. Så han er egentlig i isolasjon. Sånn som jeg var i en periode. Jeg lager video om det. Men ja, nå er klokken over 1 på natten. Og jeg vet ikke hva jeg holder på med. Jeg tenkte bare å dele det at lillebroren min er i karantene. Så, her er alle tingene mine jeg har tatt med meg fra badet. Jeg kunne gå og hente dette. Shampoo og balsam og sånne ting. Og så sprayer jeg det med sånn antibakspray for å få vekk alle bakterier. Det er litt rart at det er nedstengning i 14 dager, men så må lillebroren min på skole. Han går på videregående. Men nå er i alle fall mamma satt han i karantene, selv om han ikke må i karantene. Eller i isolasjon, siden han kunne få være på rommet og bade. Det er den livsoppdateringen. Det vil si at jeg har fått med ny tannbørste. Fordi jeg kunne hente hudpleieproduktene mine på badet, men tannbørsten min står sammen med lillebroren min sin tannbørste. Det var like greit å bare få med ny. Heldigvis har vi 2 bad i dette huset. Jeg må egentlig bare opp når jeg går på do og dusjer og sånne ting. Men jeg håper han får svar fort på testen, sånn at vi slipper å stresse. For det er veldig stress. Nå er jeg på badet. Badet er oppe. Men jeg får i alle fall teste ut min nye tannbørste nå. Jeg har skrevet navnet mitt på han. Det står Jenny Elise. Og her står det utropstegn. Je, utropstegn. Sånn at alle skal vite at det er min. Jeg skal også unboxe denne nye tannkremen her. Med å ta av lokket. Jeg rater denne tannbørsten 10 ut av 10. Han er til og med grønn. Nå må jeg rydde plass i skapet til tingene mine. Jeg må gå tilbake. Jeg skal vaske ansiktet mitt. Jeg skal bruke den nye ansiktsrensen min. Foaming cleanser. Jeg vet ikke hva jeg holder på med. Ha det! Det var alt jeg hadde for denne vloggen. Jeg bare vlogget litt når jeg hadde tid. Så jeg vet ikke helt hva denne videoen er. Det er en vlogg. Ukesvlogg, på en måte. Uten alle dagene i uken. Men tusen takk for at du så på. Hvis du vil, kan du følge meg på Instagram og adde meg på Snapchat. Og like denne videoen og abonnere på kanalen. Da hadde jeg blitt veldig glad. Så snakkes vi med neste video. Ha det bra! Rainy day. On a rainy day.